Hva heter du, og kan du fortelle litt om hva dere driver med her? Ja, jeg heter Diego Marin, og jeg medlem i en organisasjon som heter Støttegruppen for fred i Colombia. Og det som vi driver her er å vise folk hvem som er offrene i Colombias konflikt, eller til Colombias konflikt. De her er navn på alle som ble drept etter at fredsavtalen ble signert. Og som Nobelkomiteen sa, og som presidenten Santos sa, er at denne prisen går spesielt til offrene, og derfor er vi her. Hva betyr prisen for Colombia? Det er en stor anerkjennelse på at dette er den beste måten å løse konflikten på, fredelige måter, og det er også et eksempel til verden for at det er mulig å finne fredelig løsning på konflikter. Hvordan inspirerer Juan Manuel Santos deg? Nei, det handler ikke om Juan Manuel Santos. Juan Manuel Santos er en president som, ja, han tok beslutningen om å drive med en fredsprosess, men dette her handler om et land, en stor fredsbevegelse i Colombia, av mange som ble drept, og det er de som faktisk fortjener denne prisen. Tusen takk.